hvis du er utdanning innenfor en profesjon, om det er sykepleier, eller om det er jordmor, eller om det er innenfor paramedisin, så vil du møte et yrkesliv som er i konstant endring, og endringene skjer veldig raskt. Dette med AI, eller kunstig intelligens, er jo sånn nøkkelord nå. Og teorien for dette har jo vært på plass veldig lenge, men det som har manglet, det er jo regnekraften. Nå er det jo et knips, så gir han jo ut et forslag til en diagnose, for eksempel. Fremtidens studenter må være veldig åpne for å kanskje mikse medisin og teknologi. Og det er også en evne da, til å samarbeide på tvers. Jeg tror det fremdeles vil være behov for menneskelig kontakt. Det er jo en egen avdeling for omsorg og etikk. Så det er en del sånn grunnleggende fundamentale ting som fremdeles vil være. Det er ikke sånn at teknologien skal overta alt, det er bare et verktøy. Så det å få et sikkert yrke med mange utfordringer, og hvis du i tillegg er litt teknologiinteressert, så tror jeg du går inn i en kjempespennende sektor, altså.